Affære i hovedstaden. Natt til i går brant det to steder på Grünerløkka. Og i dag tidlig var det to branner i et kvartal i Vika i Oslo sentrum. Politiet sier de er sikre på at de to brannene natt til i dag er påtent, og de regner med at én person står bak begge brannene. Ingen mennesker er blitt skadet i de fire brannene.